Dette er en danøks. Og denne typen langskaftede økser ble mye brukt i vikingtiden. Og dette var sannsynligvis det mest fryktede våpenet på slagmarken. Denne her er skarp, så derfor tar jeg på denne her før vi demonstrerer. Det lange skaftet gir meg en enorm rekkevidde. Og jeg kan selvfølgelig bruke den da som øks. Jeg kan bruke den som en krok for å åpne forsvaret til motstanderen. Og jeg kan bruke den til forsvar. Torstein, hovedpersonen i Jomsvikingbøkene, han bruker dette våpenet.